örevilt, vi har pälssauskinn från Lesja. Så vi säljer med truck 2000 utan 1500, stora fina skinn. Det är pälssau då vi snackar om och det är stora skinn från Lesja. Hvordan ser det ut på andre siden? Vi kan se. Det har litt variert mønster, mørke og lyse skinn. Kjører det god mjøk? Ja. Ta en ypperlig julegave da. Ja. Har du mye til å sa? Ja. Folk bare stikker inn og mat? Ja, eller ringer, kom og se. Ja. Vi sender vel i posten om folk vil ha? Ja.